Hallå allesammen, välkommen tillbaka! Idag så ska jag ha en challenge-video. Jag har inte gjort den för. Så det kommer bli väldigt spännande. Jag har sett någon få youtuber har gjort den. Jag vet inte om det är norska, men... Ja, jag har sett någon få gjort den i alla fall. Challengen heter alltså Using Only Wet Brushes Challenge. Heter den då. Så alla kostarna jag brukar idag, de ska vara våta då. Jag ska skvisa ut den excessen, för att alla ska komma att bli ett... hot mess. Uansett så er jeg veldig spent på hvordan dette her kommer til å fungere. Jeg tror faktisk at det kan fungere ganske bra. Øyenskyggen derimot den er litt mer skeptisk på. Men basesminken den kan fungere. Jeg pleier liksom å spraye kosten min med litt sånn settingspray for å dempe den litt. Siden jeg er ganske tørr ut og sånn. Ja, da kan vi egentlig bare sette i gang. Jeg har et vannglas her som skal dyppe i kosten min inn. Så let's get started. Vi begynner med primer og da skal jeg ta... NYX Angel Veil. Jeg pleier jo egentlig å bruke fingeren min, men siden jeg lager en video nå, så skal jeg bare bruke en kost, så da dypper man inn i det. Så bare påfører med den. Så langt så kjenner jeg ingen forskjell. Selvfølgelig har jeg fått kvisa mitt der. Nå har ikke jeg faktisk hatt så stygg hud på flere veker. Eller jeg har ikke hatt kvise på flere veker. Og så nå når helgen kommer, når jeg faktisk skal noe, da skal det selvfølgelig poppe opp en kvise. But anyways. Ja, merker ikke noe forskjell på den. La oss gå videre til foundation. Jeg tar Makeup Mecca sin Mattifying Camouflage Foundation. Kanskje jeg skal prøve denne her kosten da. Den samme kosten som går ut etterpå den her. Bare for liksom se. Dette er faktisk Elf Stipple Brush. Den lille. Jeg tenker egentlig å bruke at det er mest sånn kremkontor, men... Ta en liten clash av den foundationen. Så dypper man opp igjen. Kan vi prøve? Jeg bruker jo egentlig aldri sånne koster her til å påføre foundation, men... Tenk, det kan jo være greit å bruke. Prøve noe nytt. Jeg vet jo, det er en del som liker å bruke sånn stipplingkoster til foundation. Kanskje en litt større enn det hadde vært bedre. Det tar litt lang tid, føler jeg. Så langt så merker jeg ikke noe særlig forskjell på en våt og ikke våt kost. Nei, jeg likte ikke den kosten til foundation, så vi tar en kabuki-kost. Skal bare ta med den våte den. Så langt ser det veldig, veldig bra ut, faktisk. Så har jeg veldig tørr hud, så faktisk våta kosten. Da ser faktisk ikke så gærlig ut, altså for å være helt ærlig. Og selvfølgelig ikke soaker den helt våt. Det er jo samme der som du... Altså, det er jo egentlig nesten det samme som hvis du skulle fukte beautyblenderen din. Og at du fukte kosten din da. Så, ja. Kanskje jeg skal begynne å gjøre dette her litt oftere. For dette her ser ganske så bra ut. Nå har jeg heller ikke eksfoliert huden min, så ikke har vært der, så ja, ser det meget bra ut. Ok, concealer. I morgen så får jeg faktisk studiolysene mine. Som jeg har ventet på lenge, eller lysene, det er... ring light da. Å gud, jeg gleder meg til å ha fått da, liksom. Fordi at nå begynner det å bli så mørkt. Ganske tidlig, siden det er vinterstid. Og da er det veldig greit å ha studiolys. Så jeg måtte påbruke fingeren min, men jeg skal ikke gjøre det. Ja, vi tar denne her kosten. Ta den opp i vattnet. Det er sjukt rart liksom å bruke en sånn båtkost. Men utrolig nok så ser det meget bra ut. Jeg tar kanskje litt mer produkt vekk, jeg vet ikke. Snønne båt, er det noe? Så langt, pretty good. Nå skal jeg sette med What's Cooking Good Looking Baking Powder. Fra Makeup Mecca med samme kosten, bare våt den litt mer. Presse den på. Ikke rett inn også. Bare presser den inn. Wow! Den blander seg sjukt fort inn i huden. Oh my god! Altså, jeg tar ganske mye pudder på, men siden kosten er våt, så presser den liksom inn i huden skikkelig fort. Og det ser jo helt flawless ut. Jeg vet ikke om dere ser så bra. Men oh my god! I'm impressed. Kanskje vi skal prøve en litt fluffy kost? Dette her kommer sikkert til å se litt mer rart ut. Pudrer med. Pudrer resten av fjeset.
Ok, dette føles veldig rart. Oh my god, jeg føler liksom at jeg tar vatten mot hjertet mitt. Men utrolig nok så ser det faktisk helt amazing ut på huden. Jeg vet liksom ikke hvor godt det har blitt sett da nå, liksom. Jeg skal faktisk teste en hack. Der jeg baker hele fjeset mitt, og så tar jeg og dypper den ned i vatten. For da skal jeg tydeligvis gjøre sminken din helt flawless. Og jeg har faktisk ganske tro på denne challengen, så stay tuned, for det skal jeg virkelig få testa ut. Ok, jeg tror vi kan begynne på øyenskyggen, jeg. Som jeg gruer meg veldig til. Kanskje jeg kan prøve dette her? Dette har ikke jeg prøvd på flere år, sikkert. Dette her er Viva La Diva sitt Nudie palett. Det er en mer sånn cool tone palett. Det ligner egentlig på denne naked palettet. Jeg lever det egentlig. Ok, ta med en blendingkost. Dypper den ned i vannet. Så, ja, vi kan jo begynne med den her taupe-fargen der i midten der. Oh my god, skyggen blir jo dritpigmentert. Ok, oh my god. La oss prøve å blende dette ut. Ok, litt vanskeligere å blende ut. Da må jeg si. Jeg må fortsette å dyppe ned i sånn at den faktisk er våt. Skyggen blir jo veldig pigmentert. Som dere så. Litt vanskelig å blende ut. Så det blir ikke noe tutorial dette her, altså. Bare så ser jeg da. Det blir en first impression. Eller, det blir ikke en first. Dette blir en challenge, vet du da. Så det begynner allerede å bli mørkt nå, liksom. Og så er jeg ganske overskyet ute. Ja. Ok, vi ser oss ferdig med den skyggen. Tar jeg en flat øyenskyggekost. Dypper ned i vattnet. Så tar jeg den gullfargen der. Og legger på hele øyelokket. Tenk hvis dette her er erstatning for Fix Plus. Just water. Oi. Shit. Det funker jo nesten som en Fix Plus. Oh my god. Folkens, bare bruk vatten. Dere trenger ikke å kjøpe en dyr settingsspray for å få dette å fungere. Kanskje det fungerer litt bedre, men. Det er jo nesten likt den, faktisk. Ta med blendingkosten litt og blende pittelitt i kantene. Meget imponert. Faktisk. Det funker i hvert fall bedre enn når han er helt tørr. For da er jeg ikke så veldig pigmentert da. Hvis du er ute av settingsspray, så er det bare å ta litt vatten. Det funker jo nesten helt likt. Jeg skal ta litt av denne kopperfargen der. Ta og dyppe litt mer vatten. My lower lash line. Ta litt av denne brune der også. Vats med denne fargen. Bare for å mørke den opp litt. Se hvor pigmentert den blir da i begynnelsen. Men det er ganske vanskelig å jobbe med, altså blende ut og sånn. Skal jeg ta en liten penselkost, dyppe den i vattnet. Og så skal jeg ta denne highlight-fargen der. I innerkoken. Ok, vi ser oss ferdig med øyenskyggen der. Jeg tenker vi skipper eyeliner. Jeg er meget imponert. Øyenskyggelukken kunne blitt bedre da, selvfølgelig, men til å være våte koster, så er jeg faktisk ganske imponert, altså. Tenker vi kan ta bryna. Jeg skal ta Anastasia sin øyenskyggekost. Og så skal jeg bruke Makeup Mecca sin All-in-One Eyebrow Palette. Skal jeg bruke den mørkeste fargen der. Så skal jeg dyppe kosten min ned i vattnet. Oi, tenk hvis dette her er min nye go-to. Ja, altså, dette her ble jo skikkelig masse hits da. Jeg utfordrer dere til å prøve denne challengen nå, og se hva dere syns. Skyggen blir i hvert fall veldig pigmentert, da kan jeg i hvert fall si. Jeg kjenner at den er ganske så våt, den kosten. Får ganske mørkebrun da. Noe jeg ikke har noe imot, men hvis du er litt mer, liker litt lysere bryn, så bør du kanskje være litt forsiktig med å dyppe den i vann. Dette her kan jeg faktisk nesten begynne å gjøre til vanlige brynene mine, for da gikk jo skikkelig fort. Jeg er sykt imponert, altså. Jeg trodde dette her skulle gå helt hinbein, liksom. Nå skal jeg bare ta litt mascara, da tar jeg NYX sin Doll Eye Mascara. Sånn, ok, nå kan jeg gå videre til bronzer og litt sånn blush og highlighter. Så bronzeren jeg skal bruke er NYX Matte Bronzer. Det er min favoritt bronzingkost, bare våte den. Ok, dette her er en følelse på at det kommer til å ødelegge alt. Fordi, ja, som sagt som øyenskygge, sant? Det var ikke så lett å blende ut, og dette kommer til å bli så pigmentert og chunky og, ja, ser jeg for meg da. Look at that. La oss teste det ut.
Oh my god. Det legger seg skikkelig streaky. Da må jeg nesten forvente sin hvordan det er våt. Ellers var han ganske lett å blande ut. Jeg er sikker på at han er våt, jeg vet ikke. Han legger seg skikkelig sånn rart, men sånn når du blender den ut, så blir han liksom fin. Så den skal være skikkelig vanskelig å blande ut, men den får jeg faktisk ikke. Han legger seg selvfølgelig ikke helt 100%, fordi det finner et veldig pigmentert hår, kan man si. Ja, han legger seg litt grann patchy, men ellers så ser huden min sjukt. Altså, det bare smelter inn i huden. Det der ser så sjukt, fordi det er så, det er våt, våt. Kosten er våt liksom, så det er bare smelt inn i huden, føler jeg. Jeg har ikke ord, faktisk. Ok, vi tar Nyx sin blush. Ok, hele denne her blir veldig våt. Ikke så veldig mye mer pigmentert enn vanlig. Faktisk. Den har legget seg veldig fint. Ok, så er det highlight her. Nå bruker jeg Ofra sin Rodeo Drive highlight her. Den er favoritt highlighter-kost. Det her var en følelse på at det kommer ut til å gå bra. Det er jo sykt intens. Det er nok veldig lett egentlig å jobbe med. Det er ikke så veldig mye forskjell. Så skal jeg bare ta litt leppestift på. Da tar jeg MAC Taupe. Da kan vi ikke bruke en kost til sånn sett, egentlig. Ok, sorry for den elendige påfingeren, men priser ikke varer den. Ok, nå tror jeg jeg er ferdig. Øyenskyggen ble litt sånn med. Og resten skal jeg bare ta en close-up. Stålig talt. Jeg er sjukt imponert. Alt har bare smeltet inn i huden. Det som var litt grann tricky, det var øyenskygge og highlighter og bronseren egentlig. Det var egentlig ikke så sjukt vanskelig det heller. Skal jeg ta en liten close-up så dere får se litt huden min. Jeg vet ikke om dere ser så godt, men jeg synes i hvert fall alt ser sjukt fint ut. Og ja. Jeg kommer definitivt til å bruke noen av dette her videre. Altså, du trenger ikke å kjøpe en dyr settingsspray når du har gratis vann i springen. Og huden min, den er helt tørr nå. Så jeg gjør spørsmålet hvor lenge det kommer til å holde på huden, men jeg tror faktisk den kommer til å holde på ganske bra. Du ser jo de som tar settingsspray og sprayer mellom hver steg, sant? Det blir jo nesten på samme måte, liksom å bare våte kostene og bare trykke den inn i huden, eller beauty blender, whatever. Så vatten er en god gjenstand, kan man si. Altså, god skilde til bra sminke. For at sminken skal så se fin ut, og ikke pudrete, for han ser jo ikke pudrete, han ser liksom ut som min hud, på en måte. Og dette her er en full coverage foundation, veldig imponert. Ja, jeg håper dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde, så må dere gi en tommel opp. Hvis dere vil ha flere sånn fullt fjes med videoer, så må dere gi meg en lyd. Og ikke glem å abonner på kanalen hvis dere ikke allerede har gjort det. Og snakkes med i min neste video.